tar nå, og da det 30... Nei, ett minutt skal du få. Takk, ordstyrere. Johnny Cash, han sa noe I Farmer's Almanac. In bad government and rivers, the lightest things flows to the top. Og det vel kanskje et uttrykk for at dagens regjering savner Kåre Willoch med sin tyngde. Men til stamveggproblematikken, så har vegvesenet konkludert med at E134, den som mange kommer hit til Haugesund, den beste og dekker det største befolkningsgrunnlaget. Så jeg vil bare slå et slag for E134 som en ny framtidig stamvei. Da det svareplikk. Ja, ikke uenig I 134, det dekker øst-vest-sør, men det bor også folk lenger nordover på Østlandet. Og øst-vest-nord, med en øpen veg over Riksvei, over 51 over Valdresflyet, så det helt klart at vi kjører ikke om Haugesund, vi skal til Trondheim hvis vi kjører fra Bergen. Da det 185 Siren Tømmebakke, deretter nummer 62 Ole André Storsnes.